Hvorfor er det sånn at vi lytter mer til noen stemmer og mindre til andre? Jeg kan fortelle deg at i over 100 år har vannet gitt kraft til norsk industri. Og vi fortsetter å skape verdier. I små kommuner og for hele landet. Nå handler det om framtiden. Skal vi løse klimakrisen, må verden omstilles. Da må vi bruke mer fornybar energi i industrien, når vi reiser til lands og til vanns. Og vi må skape flere grønne arbeidsplasser. Historiens viktigste snuoperasjon er i gang, og vi kan klare det. Men da må valgene vi tar nå være til det beste for framtiden. Lytter du fremdeles når jeg snakker med min egentlige stemme? Fornybar energi er ikke bare en del av løsningen. Det er selve løsningen. Og jeg snakker på vegne av framtiden.